Vi kan se på løsninger. A på oppgave 1. 6500 ganger 5 delt på 100. Da finner vi prisreduksjonen. Det er 325. Så vi får 6500 minus 325, som er lik 6175. B, 7800 gange 12 delt på 100 lik 936. Så er det da 7800 936 6864. På oppgave 2 så øker prisen, så da skal den legges til den renta, eller søkningen skal legges til. Den er 60.000 ganger 5 delt på 100. Og 18.000. Så 360.000 pluss 18.000 lik 378.000. B, 5400 gange 12, nei, gange 15 delt på 100 810. Vi får da 5400 pluss 810 6210. Ok, det var hvordan du regnet med reduksjon i pris og økning i pris. Ganske lett. Du regner ut rentene, eller regner ut prosentbeløpet, eller kronebeløpet du får ut. Det er gange med prosenten og delt på 100. Så hvis det er da en reduksjon eller rabatt, så trekker du det beløpet fra det opprinnelige beløpet. Og hvis det er en økning i pris, så legger du det til det opprinnelige beløpet. Så det er en ganske enkel tankegang, og egentlig en ganske enkel regning. Okay.